Når vi denne gang feirer Bibeldagen, så gjør vi det ved å samle inn midler til Egypt. Og Egypt er et av de største land i Midtøsten med rundt 100 millioner innbyggere. Og det helt spesielle med Egypt er at det er et land med mellom 10% og 15% kristne. Det betyr at det er et annet sted mellom 10 og 15 millioner kristne i Egypt, i den delen av verden som vi først og fremst tenker på muslimsk. Men utfordringen for denne kristne minoriteten, det er å dyktiggjøre og lære opp sine unge, sine barn, til å bli kjent med sin kristne tro. For mange har i utgangspunktet dette bare i navnet, men vi ønsker virkelig at de skal kunne få et levende liv, og til det trenger de bibler. Når vi på denne bibeldagen gir vår gave til arbeidet, uansett hvordan du gjør det, så vil den gaven gå til å skaffe bibler og kristen materiell som skal lære opp en ny generasjon i Midtøsten til å vitne om Jesus i det landet hvor han måtte flykte til som et lite barn.